Ja, sånn. Velkommen til, tror jeg, andre forelesning. Stig på. IB 115. Etter hvert så begynner jeg selvfølgelig å miste kontrollen på det her. Hvilken forelesning jeg er på, det gjør jeg ikke så mye. Som jeg sa før jeg startet opptaket, så skal jeg bruke første timen på praktiske ting. Altså rett og slett litt om verktøyet vi bruker i Putty, eller egentlig på kommandolinja. Og så tar vi en introduksjon til protokollen HTTP etter pause. Så blir det første teoriforelesning. Og det blir noe litt greit å si at man kan, at det er litt teori knyttet til det her også. Ja. Jeg setter meg bare ned, og så begynner jeg med Putty. Ulempen med å vise ting med min Putty er at den som regel er stappfull av ting fra før. Men vi skal likevel klare å få det her til. Og så ser dere av og til at det dukker opp den her. Så bruker jeg den i full fart, uten å si så mye. Jeg skal komme tilbake til den, men det ser så vidt opp her at det står Putty Session Manager. Utrolig nyttig hvis man bruker Putty mye. Ikke sikkert dere har det behovet i løpet av kurset, men for meg som har så mange maskiner å forholde meg til, så er det greit å ha en sånn en. Skal vi ta og pakke den sammen igjen, for det blir så uoversiktlig. Ja, greit. Så Putty. Så egentlig nå handler det bare om å få inn noen arbeidsvaner og bli kjent med noen verktøy. Så derfor starter vi med Putty, som dere allerede har brukt. Hvor mange er det som klarte å laste opp en offentlig nøkkel på Home, sånn som dere bruker nøkkelinnlogging? Ja, der var det ikke mange. Jeg gjorde det på første forelesning. Når dere får deres egen server, gå tilbake til første forelesning, se hva jeg gjorde, og prøv å gjøre det. For nøkkelautentisering, det er veldig, veldig vanlig, og alle sikre server har slått av vanlig passordinnlogging. Så mine servere som jeg har selv, så kommer man seg ikke inn med passord. Man må ha nøkkel. Så har dere lært at dere skriver bare servernavnet i det feltet her oppe. Dessverre så går det ikke an å forstørre den her noe særlig. Og portnummeret, det trenger dere ikke fylle inn, for det blir valgt når dere velger protokoll her nede. Telnet 23, R-login, noe helt annet, SSH 22. Så vi som har holdt på en stund, vi vet at det er port 22, men dere trenger ikke gå rundt og huske det. Og da vet dere at da kan dere bare trykke open. Klikk, og så blir du spurt om brukernavn, og så blir du logget inn. Men som et minimum, så kan vi i hvert fall gjøre det sånn at brukernavnet er automatisk fylt inn. Da lager vi en lagret økt, eller session som det heter. Jeg pleier bare å gi den samme navn som serveren. Nå har jeg den fra før, så jeg må kalle den for test. Jeg har ikke tenkt å trykke på save helt enda, fordi at jeg skal gå på connection og data, og brukernavnet deres der, det er studentnummeret. For meg så er det Nordhaug. Og så går jeg tilbake til oversikten igjen, og så trykker jeg save. Og når jeg da skal logge inn med Putty, så nå har jeg en hel haug med sessions her, men dere har bare en, den som heter home. Jeg har litt for mange. Der er den. Og da er det å dobbeltklikke på den, og da slipper du å skrive brukernavnet. Da sparer du i hvert fall det. Og nå så dere at jeg ble logget rett inn, fordi at jeg i tillegg har satt opp nøkkelautentisering. Men det handler om å på en måte bruke Putty på en god måte. En annen ting, jeg skal si exit igjen, skal gå tilbake til Putty. Jeg skal logge inn med den der en gang til. Det er en god test på om dere har satt opp ting riktig. Nå vet jeg at det er veldig lite der. Det skal bli større etter hvert. Hvis dere klarer å skrive EØ, tommelen opp, da har dere riktig tegnkoding i Putty i forhold til det serveren bruker. Hvis det er mismatch der, så kommer det frem rare tegn. Gjerne to tegn per norsk bokstav.
Og det kan vi også forklare. Jeg orker ikke gjøre det akkurat nå. Det der er styrt altså av kodinga på tegnsett som brukes. Og det er også lurt å lagre, så da går vi tilbake til Putty. Og på Home så tror jeg dere faktisk ikke trenger å gjøre noe, men mulig når dere får deres egen server at dere faktisk må gjøre det. I stedet for å dobbeltklikke, så trykker jeg på Load. Da kan vi for eksempel gå på data og dobbeltsjekke. Ja da, det er fortsatt Nordhaug som står der. Og så har vi Translation, står det på Window. Og da står det rett og slett, hvilket tegnsett bruker serveren? Remote Character Set. Og da er det som regel to valg. Enten så er det UTF-8, eller så er det Latin 1, eller ISO 8851. Alle de andre valgene er ikke aktuelle for oss. Så en av de to første der. Så hvis det vises feil for dere, så bytter dere til den andre. Alle moderne maskiner bruker UTF-8. Ferdig med det. Men hvis dere har problemer med EUO, så er det der tingene ligger. Ellers så har dere også sett at det av og til er litt irriterende med farger og sånn. Hvis dere har lyst til å ha hvitt på svart og, svart på hvitt og sånn, så kan dere bruke System Colors. Og dere kan faktisk tilpasse absolutt alt hvis dere vil nedover her. Det gjør ikke jeg så ofte. En siste ting. Appearance. Jeg begynner å bli svaksynt. Nei, i alle fall. Jeg bruker linser da. Snart blir jeg langsynt. Av og til Putty blir litt sånn bitteliten skrift. Det er ingen grunn til at dere skal ha det. Endre fondstørrelse til det dere har lyst til. Og når dere har gjort alle de tingene, for eksempel fondstørrelse 36, som er alt for stort, så går dere tilbake til session, og så trykker dere save. Og for moro skyld nå, så kan vi prøve å kjøre den der. Ja. Litt stort. Dere skjønner poenget. Dette sparer dere for himla mye arbeid, i stedet for å drive og tilpasse hver gang. Og så er det noe med å ha et miljø som er kjekt å jobbe i. Ok. Så grunnen til at jeg bruker Putty Session Manager. Der er den. Grunnen til at jeg bruker den, det er at den gir meg en snarvei til å få opp alle øktene mine i det vinduet der. I tillegg så gjør den sånne fine ting som at den laster inn nøkkelagenten automatisk for meg, så jeg slipper å dobbeltklikke på den for å få lastet inn nøkkelen før jeg kobler, og så videre. Den styrer hele opplevelsen for meg. Men for dere så klarer dere fint uten det. Men da blir det litt sånn, velkommen, at hvis dere bruker nøkkelautentisering, så må dere først huske å bruke nøkkelagenten og starte opp den, før dere bruker Putty. Men ja, det blir kanskje litt nødvendig å bruke Session Manager. Skal vi, da har jeg en økt som heter LPC 161 med forelesning bak. Det er et forsøk på å sette opp den sånn som dere ser. Så der ser dere at jeg har byttet litt på fargene og litt større font. Ja, det er kanskje lesbart for dere. Så det vi må gjennom nå, det er sudo, screen og filrettigheter. Og så kanskje vi skal se litt på installering av program, sånn som dere har sett det. Det skal vi. Da husker dere at hvis du gikk ned i en av systemmappene, for eksempel konfigurasjonsmappa, da har ikke jeg lov til å opprette noe der, når jeg er meg selv. Jeg kaller den bare fil.tekst. Da får jeg permission denied. Hvis jeg insisterer på å gjøre det der nede, så må jeg bruke sudo. Altså jeg må være superuser. S-U, du. Superuser, du. Og da, når du kjører det, så blir du spurt om ditt eget passord. Det som er fint med sudo, det er at den husker det passordet du har, eller den husker ikke passordet, men den husker det for deg en stund, at du er innlogget. Så hvis jeg prøver å touche fil 2, og så videre, så spør den ikke på nytt. Det er en fin egenskap, hvis ikke så kan man bli gæren. Etter hvert nå som dere holder på, så vil dere av og til ha behov for å være superbruker hele tiden. For dere skal gjøre masse, for eksempel konfigurasjon av Apache, eller installere masse programmer, så det blir veldig kjedelig å skrive sudo kommando 1,
1, og så etterpå, den kommandoen finnes ikke, og kommando 2, og så videre. Det blir mye sudo. Da bruker dere sudo til å starte programmet som heter SU, som rett og slett er at du blir superuser. Og så tar du en bindestrek bak. Det der er en besvergelse som dere bare som kan spare dere litt. Ser dere her oppe nå hva som skjedde? I sted så sto det Hans FN på promptet mitt, men nå er jeg blitt root. Så nå er jeg root. Så hvis jeg går inn i etc nå, og så sier jeg touch fil root.txt, ja, og så må man jo kanskje skrive det riktig, så går det helt fint, for nå er jeg root. Da trenger du ikke skrive sudo foran. Hvorfor har man denne oppdelingen? Jo, fordi at i det moduset jeg er nå, så kan jeg totalt ødelegge maskiner, eller operativsystemet, for jeg kan slette alt. Så når dere har valgt å gjøre det her, og kjørt sudo so bindestrek, og blitt root, så må dere være forsiktige. Det er ingen trash can og sånne ting. Sletter dere ting, så sletter dere ting. Så tenk litt ekstra over. Og så er det en lur ting. Remove minus i. Da spør den før den sletter filen. Og det kan være veldig, veldig kjekt. Så da spør den, har du lyst til å slette den filen? Og så svarer du y eller nei. Hvis vi ikke har den i-en der, så forsvant den bare. Ta-ta, borte vekk. Og en standard måte å slette mapper på, skal vi se. Nå skal jeg bare lage en mappe i full fart. Og så skal jeg gi den... bare opprette den. Jeg skriver touch-feil hele tiden. Det er fordi jeg kan touch så dårlig. Det er utrolig artig. Hvis vi skal slette den der veldig raskt, så bruker vi remove minus r test. Og den minus r-en, den sletter altså mappa og alt innhold og undermapper og så videre. Da begynner dere å skjønne at det der er en, den minus r-en der, den er veldig, veldig farlig. For gjør dere det på feil ting, så bare jobber den seg gjennom alt som finnes under der, og bare hvis du er heldig, så tar det litt tid å slette, sånn som du rekker å trykke Ctrl-C før den er helt ferdig. Men seriøst, hvis dere gjør det der, så må vi faktisk reinstallere operativsystemet, hvis du gjør det på feil mappe. For eksempel hvis du gjør det på rota. For da er det ingenting å gjenopprette, da er det bare... Det er ikke noe hjelp å hente her. Det er derfor man kjører backup på sånne typer system. Og så av og til så har man sine egne rutiner som gjør at man tar en kopi før man sletter og sånn, eller har man versjonskontroll, så går det helt greit. Skal vi bare slette den der? Hva legger på minus i på minus her da? Det kan du. Veldig bra. Du kan gjøre begge deler, så kan du prøve. Skal vi se. Når du oppgir sånne valg da, eller options, eller arguments, det heter masse rart, men jeg liker å kalle det options, de med bindestrek foran. Det er på en måte hvordan du styrer oppførselen til kommando. Så gjør du det med bindestrek, og så gir du hver enkelt. Og så gjør vi sånn. Så sier den at vi skal vi gå inn i. Ja, det skal vi, og så videre. Du ser den stilte masse spørsmål. Men som regel så er det der bygd opp sånn at du kan skrive det mer kompakt. Så bindestreken sier bare fra at det kommer noen valg eller opsjoner, og så bare lister du de ut. Alle de du trenger. Så da får du de samme. Ja. Så hvis du prøver å bare slette mappa uten minus r, så får du beskjed om at det er en mappe, og da kan du ikke slette den. Prøver du remove dir, så får du beskjed om at mappa er ikke tom. Og da, du blir litt gæren av alle de spørsmålene der. Det er derfor du har valget minus r. Og nå er mappa borte da. Og det gikk jo veldig fort. Ikke mye sjanse til å angre på det. Nå er det promptet her. Hele den linjen her er promptet vårt. Og sånn prompt, eller spørringa, eller fokuslinja, eller kall det hva du vil. Prompt heter det faktisk på norsk også. Det inneholder ofte en god del informasjon.
Det kan være satt opp veldig avansert, med klokke, med de siste stiene du har vært på, whatever. Standarden her er at det forteller hvem er du? Jeg er ut. Hvilken maskin er jeg på? Jeg er på LPC 161. Hvor er jeg? I mappa ETC. Og så kommer den der firkanten som markerer at det er et, på en måte slutten av promptet. De som har lyst, de kan tilpasse det her og endre, og det er bare å google modify prompt Debian, eller kanskje bare Linux hvis du vil. Så kan du få det der med farge og ja, klokkeslett, hvis du har glemt hva klokka er. Men hvis du har et dårlig prompt, så vet du at vi kan finne ut hvor vi er med PVD. Du kan finne ut hvem jeg er med who am I. Og hvis du vil vite en hel alt for mye, så bruker du env. Det sa jeg sist også, som står for environment. Og det fyller hele skjermen, så for å få litt kontroll på det, så piper du det, som en del av dere har vært igjennom i kurset, den vertikale streken, inn i en ny kommando. Dette skal vi gjøre masse i løpet av kurset, og det er noe av det kraftigste med designet til Linux, og du har det for så vidt i PowerShell også, at du kan ta output fra en kommando og sende direkte til neste. Alternativet er å sende det til fil. Så jeg skal vise det også, men i alle fall, sånn. Nå var det overraskende lite her, så her hadde vi faktisk kunnet sett på det. Men her ser vi nedover at user, det er faktisk den samme tingen som kommer ut når du skriver who am I. Print working directory pleier vanligvis å være der, ja. Der har vi stien og alt mulig. Så det styrer litt, ja, hvordan ting oppfører seg. Og så står det home, hva som er hjemområdet ditt. Og det her kan man jo tukle med. Og det tukler, når du tukler med det her, så betyr det at du endrer hvordan skjellet oppfører seg. Men du tukler på en måte ikke med maskina permanent. For å komme ut av rotbrukeren, så sier du exit. Og så kommer det faktisk beskjed om at du har logget ut, og jeg er tilbake til å være hans FN. Og vi kan skrive who am I, og da får jeg også bekreftet det. Så nå har vi nok til å på en måte bevege oss frem og tilbake. Greit å vite hvem vi er når vi holder på. Vi hadde den her. Ja, der kom det litt mer. For det er den her som pleier å ta så mye plass. Fargekodingen til LS-kommandoen. Hvis vi ikke bruker, nå hopper jeg litt sånn frem og tilbake, men den her vertikale streken eller en pipe, den tar altså output fra en kommando og sender inn i neste. Hvis jeg bare skriver env, så havner alt på skjermen. Og det er litt sånn, ja, hvordan blar vi det her da? Skal vi gå bort her og ta den vertikale barn og dra opp? Eller hva gjør vi nå? Litt slitsomt. Vi kan velge å sende til fil. Da har det vist, det her er videresending eller redirection. Og større enn, den peker inn i det du skal sende inn i. Og da er det bare å dikte opp et filnavn. env.txt for eksempel. Og så nå står jeg i den mappa hvor jeg ikke har tilgang. Så for å løse det så går jeg bare hjemme. Sånn, nå ser dere at jeg er hjemme. Så prøver jeg bare en gang til. Så nå gikk altså resultatet av env inn i den fila env.txt. Og nå har vi da tre måter å se på den på. Du kan bruke cat1. Men den løser ikke noe problem, for den fyller jo bare opp skjermen vår igjen. Uff, ikke noe særlig. Hvis vi har lyst til å redigere i den der, så bruker vi Nano eller Vim eller Emacs. Og da får vi den opp, og så ser vi noe artig som Nano gjør, som er irriterende, men også fint. At det som er på en linje, det blir værende på en linje. Så den LS Colors, som er kjempelang, den forsvinner ut av skjermen. Så da må du komme ned til enden av den av og til. Det er flere måter du kan gå dit da. Eller du kan gå sånn som det her og holde nede piltasten lenge og bli litt gæren. Og det blir jo ikke noe spennende. Ser du at vi går bortover, men alle de andre linjene står i ro. Litt uvant, men sånn gjør Nano det. Den vanligste måten å se på sånne filer på, hvis du skal bare se fort og ikke endre, er med more eller less. Det er jo selvfølgelig mye moro med det der. More var den kommandoen som kom først. I betydning av more, at du ville se mer på innholdet. Og så
var det mange som oppdaget at More hadde en del funksjonalitet som ikke var optimal, så lagde de et nytt program som de kalte Less. Og det her er nørdehumor, men Less er bedre. Når du får opp den, så kan du bla med piltasten opp og ned så mye du vil, ikke sant? Og så kan du søke, og det er litt kult. Så tar du og trykker skråstrekk over 7-tallet ditt. Det er en vanlig skråstrekk, den der, som dukker opp helt nede i hjørnet. Så kan du søke etter ting i fila. Nå søkte jeg etter PVD, trykte Enter, og det ble markert de to som ble funnet. Hvis det er en kjempelang fil, så kan du trykke N for å bla deg videre gjennom. Next, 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 eller P. Okay, det er sånne små ting som dere vil oppdage at er nyttig etter underveis. For å komme deg ut av denne skiten, så trykker du Q. Q for quit. Men som regel så gjør vi altså env, altså en kommando som gir masse tekstresultat, vertikalt strek, og den kommandoen vi vil bruke for å se det. Neste viktige ting, det er screen. Nå ser dere at nå skal jeg, for moroskyld, nå så kan jeg sitte her og nano, viktig fil. Hei, hallo. Vanskelig kommando skal jeg skrive her. Og så husker jeg ikke hvordan jeg skal, hvordan skal den vanskelige kommandoen, la oss ta bort de her, hei og hallo, for det blir litt rart. Tenkte at jeg satt og skrev et skript, og så lurer jeg på hvordan er den vanskelige kommandoen egentlig formatert. Da kan jeg selvfølgelig lukke den her, eller jeg kan starte opp enda et putt i vindu, og så videre. Men der er det vi har screen som gir oss virtuelle skjermer. Så derfor så skal vi starte opp screen. Vi kan godt lagre den der. Screen heter det. Den gjør faktisk da at det ene putt i vindu du har kan ha så mange vinduer du vil. Det viktigste med screen er rett og slett at du kan fortsette der du slapp hvis du mister nettforbindelsen. Om dere velger å bruke screen med bare ett vindu, eller om dere har 10 vinduer, det bryr meg ikke, men lær dere å bruke screen. Fordi at det er innmari nyttig å kunne fortsette der dere slapp. Så for å starte opp screen aller første gangen, så skriver dere bare screen. Så får dere opp den meldingen her. Bare den aller første gangen, så kan dere lese, lese, lese. Sånn, nå er vi inne i screen. Og det som er litt slitsomt er at som standard så ser dere ingen forskjell. Det er ingenting her som forteller dere at dere er inne i screen. Du ser det ikke i det hele tatt. Og så må dere lære dere snarveien for å prate til screen. Og den begynner med Ctrl A. Og så en eller annen bokstav. Så nå tar vi Ctrl A, D. Og da skjedde det der. Da står det at jeg har koblet meg fra screenen min. Og så skal vi gå tilbake. Men hvis jeg lurer på noe, om jeg har noen skjermer som allerede går, så kan jeg gjøre sånn, screen minus LS. Og det er alltid lurt å gjøre når du kommer på en ny maskin, og sjekke om du har noen screen fra før. Og her står det, jo da. Her er det en skjerm som putrer og går. Og hvis dere ser, er klokka feil på denne maskinen her? Ja, ser dere det? Date gir dere alltid klokka på en server, og den tror at klokka er 12. Det er ikke helt riktig. Det kan vi også fikse. Jeg tror ikke vi skal vise dere det nå, men det her er et typisk problem hvis klokka, hardware-klokka på serveren er feil, for eksempel på grunn av dårlig batteri. Og det er ikke alltid du kan stole på den klokka. Da finnes det teknologiske løsninger på det også. Det skal vi ta opp senere. Men her står det i hvert fall når screenen ble startet, og det står at det er ingen som, den er ikke i bruk. Det betyr at vi kan koble oss til den. Så det skal vi gjøre. Retouch. Da er vi inne her igjen. Og nå skal jeg gjøre det jeg holdt på med i sted. Nano, viktig fil. Vanskelig kommando. Enda igjen.
og så videre. Og så, hvis jeg nå gjør sånn, det her er på en måte at nettet går ned, jeg dreper Putin min. Klarer jeg å fortsette på akkurat samme linje jeg stod på, og fortsette uten at noen ting har skjedd? Selvfølgelig svarer jeg ja da, åpenbart. Sånn, inn på putt igjen. Og det er nå det begynner å bli gøy da. For nå er jo dere glad for nød, så har dere jo hørt på meg at ja, screen er fantastisk, så skriver dere screen. Oi, men det var ikke her jeg var. Men jeg startet jo screen. Ok, Ctrl A, detach. Screen minus ls. Oi, jeg har fått to nå. Og det var fordi at vi glemte å sjekke i stedet om det allerede var en. Så altså når du skriver screen uten noen argumenter, så lager den ny en alltid. Ok? Skriver det bare screen. Så lager den ny, går vi ut av screen, sjekker vi, så har vi tre. Derfor så før dere starter opp, må dere sjekke om dere har en gående fra før, hvis dere ikke er helt sikre. Så hva skal jeg gjøre her nå for å rydde opp? Jo, da får jeg koble meg til de to tulleskreenene mine og bare drepe dem. Liten R, da kan du velge ID-en til en screen, koble deg til. Og for å bare komme deg helt ut av den, så sier du exit. Så står det screen terminating. Og så tar vi screen minus ls. Og så er det den der, det var den tullegreia jeg lagde. Retouch to den. Og exit. Nå er vi nede i det vi skal. Så nå skal jeg gå ut av putty en gang til. Jeg har veldig lite stabilt nett i dag. Det er uheldig for meg. Og så skal vi gjøre det på riktig måten. Vekk med den. Så hver gang du logger inn, så er du paranoid, og så sjekker du, fordi at du har dårlig hukommelse, er det en screen fra før? Ja, ja, stemmer det. Jeg hadde faktisk startup screen forrige gang. Og så ser du heldigvis, å, det er bare en. Da vet du at da kan du ta minus stor R for å retouch. Og daven, der er jeg midt i der jeg holdt på. Ikke en ting er endret. Og det her er gull verdt, altså. Samme hva som skjer. Så det her er grunnen, viktigste grunnen til å bruke screen. Den andre grunnen er at du kan ha mange vinduer på samme maskin. Så nå tenkte jeg å åpne et vindu til. Hvis jeg husker riktig, så er det altså, for å snakke med screen, så er det Ctrl A samtidig, og så en bokstav. Og den bokstaven jeg tykte nå var C, for create. Så her er et nytt vindu. Så for moroskyld, så skal jeg si sånn, da vet vi at det er vindu 2, og så lager jeg enda et vindu. Ctrl A samtidig, og C. Så nå har jeg ett vindu hvor jeg redigerer en tekstfil, og så har jeg to andre vinduer hvor jeg ikke gjør noe som helst. Så for å bla imellom de her, så er bokstavene selvfølgelig N for next, og P for previous. Alle kommandoene dere bruker fungerer sånn. Less har også det samme. N og next når dere søkte. Så nå skal jeg komme tilbake til der hvor jeg var på den første vinduet. Ctrl A samtidig, og så N. Så der holder jeg på med den. Og hvis jeg nå skal vite noe om den der kommandoen jeg prøver å skrive om, så kan jeg ta Ctrl N igjen, og så kan jeg si mann ls, for det var den jeg skulle vite noe om, og så se, ah ja, ok, det her er det en minus d som jeg kan bruke. Ctrl A, P tilbake her, ls minus d, og så videre. Altså, ja, det er ganske kjekt. En ting som jeg pleier alltid å ha, da, det er at jeg har et vindu hvor jeg er root, og et vindu hvor jeg er meg selv. Så nå skal jeg ta clear. Who am I? Det vet du allerede, for det står hans FN. Og så går jeg til hit. Så hvis jeg vet at jeg skal gjøre masse arbeid som root, så bruker jeg den besvergelsen der som vanlig. Og da vet vi at vi er root. Så da har vi altså, nå går jeg tilbake, et vindu hvor jeg er meg selv, og et vindu hvor jeg er root. Og da kan jeg bytte frem og tilbake og jobbe med litt forskjellige ting. Sånn kan det av og til være nyttig i kurset. Og så
Det her var det tredje vinduet. Som sagt, hvis du er lei av det tredje vinduet, så sier du bare exit for å drepe vinduet. Så nå datter jeg tilbake til vindu nummer to. Ja. Trykker du bare P og N? Men det må holde annet først. Altid. For å gi en kommando, for å snakke med screen, så er det Ctrl A samtidig. Og så bokstaven for å gi, bytte vindu for eksempel. Så nå trykker jeg Ctrl A N. Ctrl A N. Og hvis du da blar deg gjennom og kommer til slutten av lista di, så går den rundt. Så når du har to vinduer, så kan du trykke Ctrl A N hele tiden. Og det dere ser er at når du trykker Ctrl A og så N, så kommer det ingenting på linja. For det er screen som spiser opp. Hvis du for moro skyld prøver Ctrl B og så N, så kommer N. Så poenget er at den prefikse Ctrl A, det gjør at alt det du skriver etterpå blir sendt som en kommando til screen. Det er rett og slett det der. Mens Ctrl B, det fikk bare skjermen til å lyse litt opp, og skriver du N etterpå, da så skjer det ingenting. Jeg bruker litt tid til å bli kjent med det der. I alle fall klarer du å bruke ett vindu da. Sånn at ikke du mister viktig arbeid du holder på med. Og jeg vet at det her får de fleste til å bli blanke blikk og sånn, men ja. Nå har jeg de to vinduene mine. Og så vil vi ut av screen på en kontrollert måte. Og det var det noe jeg gjorde helt i begynnelsen. Da tar du en detach, Ctrl A, D. Hvis det er sånn at du ikke husker det her, så man screen, så står det masse, men nedover her så står det litt, og du må jo så veldig langt ned, men her står besvergelsene. Skal vi se? Der, Ctrl A, C, create new window, Ctrl A, D, detach, og så videre. Det er masse du kan gjøre. Skal vi se, list. Se her for eksempel, Ctrl A, fulgt av Ctrl, eller Ctrl A og V, gir deg alle vinduene du har. Skal vi prøve det? Ctrl A, dobbelt V. Da ser du nede her, ikke så veldig tydelig, at du har ett vindu. Vi går ut av screen, vi går ut av mann, mener jeg. Ctrl A, vindu, så står det nede hvilke to du har. Vindu 0 og vindu 1. Begge to kjører bash for tiden. Da får du i hvert fall se hvor mange du har. La oss lage et vindu til. Ctrl A, C. Ctrl A, W. Da har vi tre vinduer, står det helt nederst der. Poenget er bare at enten så husker dere det her, eller så slår dere opp i manualsiden. Er det full krise, og dere ikke kommer dere ut av screen, så dreper dere Putty. For når dere logger inn igjen i Putty, så er dere ute av screen. Men den riktige måten er altså Ctrl A, D, for detached. Og nå er vi ute av screen, og vi kan gjøre screen minus ls, og hvis det er bare detached her borte, så er vi i et vanlig vindu. Nå har jeg brukt mye tid på det her, men det er såpass nyttig at det lever vi med. Da tar vi 10 minutter med filrettigheter, fordi at det er så sentralt hele veien. La oss, hva har vi her da? Jo, vi har nå opprettet flere filer her. La oss se på den viktige fil. Nei, la oss se på env.txt først. Hvis jeg bare tar ls på en fil, så får jeg bare opp filnavnet. Så det pleier vi vanligvis ikke å gjøre. Vi pleier jo selvfølgelig å si ls på en mappe for å få ut alt som ligger nedi der. Hvis du skal ha mer informasjon om filene dine, så er det minus l. Og da, den første biten her, det handler om rettigheter. Og så er det noe med størrelsen her. Det er det her borte også, så vi må komme tilbake hva det er. Og så har du eier og gruppe. Ja. Det finnes et gruppebegrep på serveren, at du kan tilhøre en gruppe. Det finnes det på Windows, og det er ikke noe spesielt med det. Exakt størrelse, når den var endret sist, og så selve filnavnet. Vi må lage en mappe også, bare så vi har det.
Og så kan vi slette den nye fil bare for å ha den vekk. Og trenger ikke den sendt. Sånn. Så la oss starte med å klare å lese det her borte. Skal vi se. Der. Nå ser dere mønstret at den mappa den har en D, mens alle de andre ikke har det. Så da skjønner dere at det betyr directory. Altså at R er mappe. Så den var enkel. Det neste betyr... Få en gjetning herfra, bare for å sjekke at dere... Ja, ja. To stykk som sa read, veldig bra. Og da klarer dere dobbelt V også. Ja, ikke sant? X-en da. Ja, veldig bra. Det er execute. Det kunne vært en E da, men det ble en X. Så de her er et trippel som henger ihop. Hvis du ser, så er det trippel der, et trippel der, og trippel der. Så en bindestrek betyr at en egenskap mangler. Så det første trippelet, det er rettighetene til den som eier fila. Den neste trippelet er gruppa, og det siste trippelet er alle andre. Så da er det veldig ofte sånn, la oss ta den første filen her, at dine egne filer, de har du selvfølgelig lov til å lese og lov til å skrive. Hvorvidt du har en X eller ei, det er rett og slett for å fortelle om den fila er kjørbar. Er det her et program? Og dere ser kanskje at denne hello her, der hang jeg på punktum SH, som gjør det til et, for å markere at det er et skript. Så hvis det er en X, så kan du prøve å kjøre det. Men hvis det som er inni der ikke er gyldig kode, så vil det jo krasje. Men hvis det er kode, så vil det bli kjørt. Og det betyr at det vil bli kjørt enten det er et Python-skript, om det er et binært program, om det er et Bash-skript, eller hva nå det er. Poenget er bare at det er noe som operativsystemet vil prøve å kjøre. Ja? Hva var den siste trippelen? Det er alle de andre, de som ikke er gruppe. Så går vi til gruppe, som er den i midten. Og i det tilfellet her, så er jo det helt uinteressant, for i den gruppa Hans FN, der er det sannsynligvis bare meg. Men la oss se for deg at du lager en gruppe som heter administrator. Og der putter du inn alle som administrator. Og da kunne det vært nyttig at gruppa hadde også skrivetilgang. Så nå skal vi lære den kommandoen changemod, som rett og slett endrer tilgangen til en fil. Og den har to varianter å gjøre det på. Det ene er numerisk, og det andre er med bokstaver. Og den enkleste er med bokstaver. Så da sier du, hvem skal du endre for? Jo, jeg skal endre for gruppe. Hva skal jeg gjøre? Jo, jeg skal legge til skriving. Pluss, W. Og hva skal jeg gjøre det på? Jo, akkurat nå skulle jeg gjøre det på den fila env. Og hvis du tar en ls nå, så ser du at der har det kommet en W. Og da skjønner dere at man kan... gjør det her med user også. Men da skal vi legge til en X for moroskyld. Ok, så nå ble plutselig den filen kjørbar. Riktig nok så er ikke det der et skript, så når du prøver å kjøre det så vil det ikke skje noe spesielt. Det vil klage sannsynligvis. Og så kan vi hive på en X for alle andre også. Og alle andre, det synes jeg husker at er O for other. Ja, da fikk vi en X der. For oss som har holdt på en stund, så er det her litt tungvint. Så vi gjør det på denne måten. Vi bruker kode. 770 for eksempel. Da den nullen, vi skal komme tilbake... Grunnen til at jeg viser det her er at det er veldig vanlig, det vil se det veldig mye. Så vil dere etter hvert skjønne at det er sikkert greit å gjøre det sånn. Så det første tallet tilsvarer det trippelet for brukeren. Det neste tallet er for gruppa, og det siste tallet er for alle andre. Så 0 det betyr ingen rettigheter. 7 betyr alle rettigheter. Og så skal vi finne ut hvordan de andre rettighetene er angitt etter hvert. Så hvis vi gjør det her, så forventer jeg altså å få... bare streker der, og på de
fullt der, RVX og RVX på gruppe der. La oss prøve. Tjoho! Full pakke. Så hvordan kommer man frem til, altså null skjønner dere. Null, ingenting, ingen rettigheter. Men hvorfor 7 for alle? Jo, det fordi at det her binært. Så 7 det det samme som 111. Og hvis du skriver 111 i totalsystemet, så blir det samme som 7 i vårt vanlige titalsystem. Og da skjønner dere at 1 eller 0 er av eller på. Så når du har den linjen her, skal vi ta og klippe ut den linjen der for så vidt. Nano for mors skyld. Så kan du tenke som de som på, de 1, 1. Og de som 0, 1. Nei, det var et litt dårlig eksempel, men vi kan skrive det ut for det da. Det der tanken. At det som på, det 1, og det som av, det 0. Så la oss lage litt mellomrom. Og så dropper vi den første, for det handler bare om mappen. Og hvis du da gjør om det der til totalsystem, så blir den der 7. Og så blir den neste 5 og 5. For noen så er det her litt vanskelig å huske, for at vi i totalsystemet, det ikke sånn som vi holder på med til vanlig. Så det en annen huskeregel, som noen synes enklere. Og bare huske 4, 2, 1. Og så summere opp bare. Så hvis du skal alle rettigheter, så skal du ha summen av 4, 2, 1. 7. Skal du ha lese og skrive, ja, da må du ha R pluss W, som 4 pluss 2, som blir 6. Skal du bare lese, så skal du ha summen av 4, som 4. Så enten så husker dere 4, 2, 1, eller så husker dere at 1, 1, 1 i binær 7, og så videre. Jeg vil tro at for de fleste av dere så det enklest å huske 4, 2, 1. La oss leke oss litt med det her. Så vi har den her enden vår. Så hvis jeg nå har lyst til å gjøre den bare lesbar for meg selv. Ok. Så hva skal jeg ha da hvis jeg skal bare lese? Hvilket tall? 4, ja. Supert. Gruppa, den skulle ha ingen rettigheter. Ja, 0, 0. Ja. Det som litt fint nå da, det hvis jeg prøver å... Skal jeg bare sende noe tekst inn i den der. Så sier jeg den kun lesbar for meg selv, så får jeg faktisk ikke lov til å endre den heller. Dette et triks hvis dere har laget en fil som dere har lyst til å faktisk ikke tukle med, og slette ved et UL, så kan dere sette at den bare skrivbar. Den typiske rettigheten for filer, som det OK at andre leser, da selvfølgelig 644. Da betyr det at jeg kan skrive og endre, og alle andre kan lese filer. Hvis det privat stoff, så kanskje nullen greit, at ikke noen andre kan lese. Men ofte vil du se den der, 644, eller kanskje til og med 664, fordi at gruppa også skal ha rettigheter til å ha tilgang. Nei, jeg tror det vanligste sånn, og da har bare du tilgang. Mapper litt annerledes. La oss se på den mappa, som heter sikkert bare mappen. Den har en D foran der, som sier for at det en mappe. Og vi har R og W. Det det samme som at du kan lese og skrive i mappa. Så skriver jeg mappe betyr opprette fil. Ingen overraskelse der. Men hva en X for en mappe? Det noen som klarer å gjette hva en X for en mappe er? Åpne, ja. Helt riktig. Det bare å gå inn i. Så hvis du mangler X-en, så får du ikke lov til å gå inn i der. Og det kan jo være irriterende, for av og til
Så sitter du og så skal du rydde opp etter at du har gjort noe rot, og så gjør du sånn. Du er vant til å jobbe med filer, så sier du, ja, jeg skal gi riktig tilgang 644. Ferdig. Da ser det sånn ut. Og så prøver du å gå inn i mappa. Da får du ikke lov. Oi. Og så tar det litt tid da før du kommer på hva du gjorde på linja før, at jeg kjørte 644, og det funker veldig dårlig på en mappe, for at du må ha X-en for å kunne åpne den. Så den vanligste der er 755. Da ser det sånn ut at folk har lov til å lese mappa di og åpne den. Å lese, hva betyr det? Jo, det er å lese innholdet. Hvilke filer er der? Ikke lese hver separat fil, men å lese hvilke filer som er der. Og det der er en viktig egenskap, at du kan gi X-en for å åpne en mappe, men de får ikke lov til å se hvilke filer som er der, så de må for eksempel vite hva en fil heter for å kunne åpne den. Det er jo en lav grad av sikkerhet, men hvis du har privat ting samlet sammen med ting som andre kan lese, så er det en måte å gjøre det på. Ja. Det holder. Hvis dere installerer WordPress og sånne ting på en server hos Domainershop, så får dere ofte beskjed om å sette mappene sånn at alle kan skrive til opplastingsmappa til WordPress. Sånn så webserveren kan skrive i din mappe. Og da ser dere som regel den her. Får beskjed om å skrive changemode 777. Og da gir du alle rettigheter til alle sammen, og da ser det sånn ut. Da skal jeg vise den siste kommandoen før jeg gir meg. Hvis dere har et... På Domainershop da, så har dere ikke sudo. Bortsett av hvis dere kjøper dere en dedikert server. Der har dere vanligvis en delt server, og der er det bare dere selv. Men på en dedikert server, for eksempel den som dere har i det kurset her, hvor dere er root, så kan dere gjøre det riktige, og det er å endre eier. Så for å gjøre det, så må vi være root. Og i stedet for å bruke sudo nå, så skal jeg hente opp den sudoen hvor jeg allerede er logget inn på screen. Og det var ikke der, men der er det. Der er jeg. Greit. Da skal jeg bare ta bort den ene der. Nå har jeg to vinduer. Så her er root. Og så skal jeg gå til hjemmeområdet til han Hans. Det der er måten å gjøre det på. Tilde og så navnet. Eller kunne jeg skrevet home og så videre. Der har vi den mappa. Hvis jeg nå vil at den der skal være skrivbar for noen andre, men ikke for hele verden, så kan jeg bare endre den til å bli eid av noen andre. Hvis vi har lyst til å se hvilke brukere som finnes på et system, så kan du gå opp til den filen som heter etc-password. Og her er det masse, de første ordene på hver linje er navnet på brukeren. Og nederst der er meg. Den jeg var ute etter var den der. www.data, det er altså brukeren som en webserver bruker for å skrive til filsystemet. Så i stedet for å ha 777, som er utrolig usikker, for det betyr at hvem som helst som har tilgang til serveren kan skrive i den mappa, så endrer vi tilbake til 755 på den mappa. Trygt og godt, da kan folk bare lese der. Eller kanskje du til og med er så paranoid at bare eieren skal få lov til å lese der. Kanskje. La oss si det. Og hvis det da skal virke i WordPress, som dere gjerne må installere på den serveren som dere får, så er det change owner. www.data-mappenavn. Ta-ta. Hvis dere installerer WordPress nå, så vil WordPress ikke klage på at den mappa er ikke skrivbar. Og så har dere et sikkert system. Så alle plasser på nett hvor dere får beskjed om å bruke 777, så må dere være klar over at det er utrolig usikkert, fordi at alle andre på den delte serveren dere opererer på kan ha tilgang. For eksempel, for moroskyld nå, vi har jo en delt server som dere allerede leker dere med, som heter Home. Hvis dere lager en mappe med rettighet 777, og så sier du fra til en medstudent at du har lagd den mappa, så kan medstudenten gå inn der og lage en fil, bare for å teste, hvis dere lurer. For Home er et godt eksempel på en delt server, hvor dere kan virkelig herpe det til for hverandre hvis dere har mapper med 777. Eller filer med 666, så
som altså er at alle kan skrive eller lese. Det holder for nå. Vi tar en pause til den klokka der er 10:30. Det er 12 minutter, og da tar vi teori etterpå.